Vi kaller oss indørsgenerasjonen. Alle jeg kjenner indørs, sikkert 90% av tiden. Innelivet begynte da vi mennesker flyttet vekk fra naturen, og begynte å leve inn i bokser. Vi har gjort boksene vi bor i så fine som mulig, men likevel så blir vi trøtte av å være der. Veldig mange blir triste og syke av det. Vi sitter og stirrer inn i en skjerm mesteparten av dagen, enten hjemme eller på jobb. Det er tungt å stå opp om morgenen. Men vi kan ikke slutte å leve innendørs. Det er der vi har livet vårt. Vi må jobbe og gå på skole. Men det er én ting vi kan gjøre likevel. En enkel ting som vil forandre livet ditt. Natur og lys hører sammen, og planter og mennesker skal ha nøyaktig samme lys. Men den største effekten på lys, det er når du belyser planter eller natur med dagslys. Den refleksjonen disse plantene gir av lyset, den virker veldig sterkt på oss. Når vi går inn i rom og blir der inne, så skjer noe med oss. Dette gjelder også barn. Barn agerer annerledes etter en fornærhet til skogluftveggen. For veldig, veldig mange år siden så bodde mennesker i huler. Og vi kaller disse menneskene for huleboere. Det er vel ikke helt riktig. For er det noen som bor i huler, så er det mennesker i dag. Rimelig langt fra det vi er laget for. Og det er klart at det har konsekvenser. En slik plante er ca. 400 millioner år som art. Den har levd på jorden fantastisk mye lenger enn oss. Den er ikke avhengig av oss, men vi er helt avhengig av den. Det er denne planten vi bruker i skogluftveggen. Den er en undervegetasjon i regnskogen, kommer egentlig fra Polynesia. Og den har den egenskapen at den vokser mye, selv i lite lys. Alle som har planter hjemme, ønsker at disse plantene skal leve lengst mulig. Det viser seg faktisk å være litt av en illusjon. Planter som ikke vokser og er døende, er verre enn ingen planter. Planten som vi har hjemme, dem har vi satt i et system som har mistet sine fiender. Vi skal klippe en plante. Det som skjer når du klipper, det er at plantene tar seg sammen. Oi, nå, her skjer det noe, her må jeg gjøre noe. Og så får du livsgnist og livslyst, og så vokser det enda mer. Da jeg fikk mulighetene for 30 år siden til å se på virkningen mellom natur og mennesker, så ble det forsket på effekter i barnehager, på skoler, kontorarbeidsplasser, sykehus. De fordelene vi så her, det var jo at folk ble mer opplagt, det ble mindre tretthet, det ble øket konsentrasjonsevne, og luftveisplager ble bedre. Tenk hvis en pille hadde gitt disse effektene uten bivirkninger. Det hadde vært en sensasjon. Og etter 30 år og 20 års forskning i dette, så vet vi veldig mye hvordan dette virker, og hvordan vi skal lage dette for å få effekt på mennesker inne. Og den boken som jeg har skrevet, så står det nøyaktig hvordan man skal få en plante til å vokse hele tiden. For hele konseptet er laget for at du skal lykkes, og det skal gjøres enkelt. Og du skal bruke litt tid hver tredje uke for å få dette til å virke. Få plantene til å virke hjemme hos deg. Slik at det gir deg effekt. Og dette økosystemet som dette er, det er livsviktig og basic i alt liv. Også vårt liv som huleboere inne.